Rett, så du jobber for Arendal sykehus? Jeg jobber på Gyn på Arendal sykehus Ja, som sykepleier, men det navnet er helt ukjent for meg, ja, altså. så det navnet som stender, som ga meg den abortpilla, det har du aldri hørt om? Det, hun jobber Nei, som... altså ikke her oppe på post, men det kan Nei. jo ha skjedd på poliklinikken, og det kan ha skjedd på lettpost, og der kan det navnet ha vært, for der kjenner ikke jeg de Men som kan du jobber. gå inn i det systemet og se om det navnet der eksisterer? Hun setter seg sjøl som lege. Ja, Ja. da må jo det ha vært, men jeg husker ikke helt om Og hadde du jeg hatt sier noen med at det navnet. studenter har ikke lov å gjøre sånn nå, ikke sant? For hun som tok denne ultralyden, da, hun var helt tydelig student, altså. Så... Og de to som ga meg og lurte meg til å ta den der abortpilla, det var jo tydelig noen som bare var virka som student ut ifra alder for meg, altså. Men de har ikke lov til å gjøre sånn nå, når de bare er student. Nei, men jeg tror jeg foreslår at du ringer i morgen. Ja, men de har ikke lov vanligvis, ikke sant? Altså, studenter pleier ikke å skrive under på medisin, og det er det vi sykepleiere som står for. Ja, men Men da du skjønner, ringer jeg er jeg. aleine her Ja, nå, jeg så ringer. jeg har egentlig ikke mulighet til å Nei. gjøre så mye med det. Nei, men takk skal du ha, så ringer jeg igjen i Og så morgen. ringer du i morgen på dagtid. Ja, takk skal du ha. Ha det. Det er fint. Ha det.